Det her egentlig ikke det heldigste stedet å stå og filme, men samtidig så det eneste stedet som gir mening. Hvis jeg kunne ha stått et sted sånn at på en måte lyset hadde kommet på meg, og jeg fremdeles hadde benk. Men det har jeg ikke. Jeg sto akkurat og vurderte å skru ned den døra der for å få mer lys, men liksom nei. Så i går kveld så gikk starteren hit da jeg sto opp i morges, så han hadde rent over. Jeg ikke helt sikker på hvordan den fikk til å renne over, fordi så nå det litt grisete egentlig. Og jeg litt usikker på hvordan jeg skal forholde meg til det. Det bobler veldig. Og jeg vet ikke om det dobbelt størrelse da, men så vi skal nok gi oss litt mer tid. Men da jeg kom ned i dag, så hadde den rent over, så sa mannfolket at vi må snakke om babyen din. Og så ble guttungen kjempelei seg, for det var han som babyen min. Og så prøvde jeg meg med den der, hvis du fikk en lillebror en gang, ikke at den kommer til det, fordi det skjer ikke, men hadde det vært sånn som det der det også, hadde ikke det vært det da, fordi da kunne vi brukt navnet. Så vi måtte finne et navn. Så surdeigen heter noe offisielt Suril. Og jeg lillesøstra til guttungen. Så ja. Jeg tror jeg må helle av veldig mye mer enn jeg gjorde i går. Og så må jeg bruke discarden til noen ting. Men det liksom flere ting jeg har sett om discard. For eksempel at det masse ting du kan lage med det, men stort sett så det egentlig bare litt sånn meh. Men den vaflene jeg lagde her om dagen var jo ganske god. Så jeg tror kanskje vi må ha en liten oppvask. Hva det for noe? Ekko syns ikke at hun får nok oppmerksomhet om dagen. Og det tror jeg og det jo, altså fordi vanligvis når verden ikke rar, sånn som den nå, så det jo bare meg og hun hjemme på dagtid, på hverdagene. I en periode her så var jeg ikke så frisk i hodet mitt, så det var veldig mye sofa, Good og strikketøy. Og det jo sånn det bruker å være når jeg blir dårlig. Og katt. Så Good Omens, strikketøy, sofa og katt. Og det jo, altså det finnes verre måter å takle verden på når man syk. Men det har skjemt bort katten litt. Så nå vil jeg bare at jeg skal sette meg i sofaen og kose på hun og se på TV. Og nå når vi hjemme alle sammen hele tiden, så har jeg følt litt på det at jeg skal sitte og se på TV litt egoistisk. Så hun kommer med sånn insisterende mjauing. Og nå sitter jeg i døråpningen her og venter på at jeg skal gjøre meg ferdig med whatever det jeg helt med. Litt sånn, kom igjen menneske.
Gjør som jeg sier. Enkelte har tatt på linsa mi. Og så liksom, se på det her. Se på det her. Se på det her. Hva er det, Pys? Jeg er for så vidt enig da, det har ikke vært nok kos. Det har ikke det. Så ja, ok, men surdeig da. Jeg skal tørke av kanten, fordi det ser rett og slett litt ekkelt ut. Nå sørte jeg mel på telefonen min. Og så setter vi på lokket da. Og strikke. Tørre strikke. Og hvor går den egentlig? Ja. Nå ser jeg at vi har nådd samme punktet som i går. Så jeg må helle av enda mer når jeg mater neste gang, ser jeg. Men det er greit. Jeg synes fremdeles det er utrolig spesielt at det går an. Samtidig som det er bare kjemi, så selvfølgelig går det an. På en måte. Når jeg mater til kvelden, så ønsker jeg at jeg skal ende opp med å ha strikke plassert her nede. Sånn at hun kan fordoble seg uten at det kommer ut gjennom lokket. Så det. Jeg får gå og kose med den masete katten da. Det er jo litt koselig. Har du tenkt å ha voiceover på det der? Nei. Ja, jeg tror du er nødt til å ta noe, hvis ikke så kommer ikke den benken der til å være særlig pen. Når vi kommer hjem etterpå. Mm. Det er sikkert et poeng, det. Jeg bare skjønner ikke hvordan det der kan ha skjedd på liksom 2 timer. Nei, Jeg synes ikke det gir noe mening. det er det ingen som kan skjønne. Det skal liksom ta 12. Altså, jeg skjønner ikke.